Nå står jeg her I skogen sammen med masse speidere, og vi klare for å ta imot kronprinsparet og generalsekretæren I flyktinghjelpen for å markere 20-årsjubileet til Speideraksjonen. Hei, hei! Vil dere ha vafler? Og veldig gjerne, vi har kjempe lyst på. Nå I 2023 så det altså 20 år siden vi startet de årlige aksjonene sammen. Nå det Libanon, og vi håper virkelig at alle speiderne I Norge vil stille opp for ungdommen I Libanon, som I en ufattelig krisesituasjon. Det vi vil gjøre å gi jobbopplæring for ungdom som ønsker å komme ut I arbeid, og som I dag låst I håpløshet. Så hjelp oss! Og hjelp libanesisk ungdom til å hjelpe seg selv. Takk, takk.